25. februar gikk Russland til krig mot Ukraina. Og nå har krigen vart I 20 måneder, og vi har fulgt situasjonen tett her I den norske Israelsmisjonen. Og I denne episoden så skal vi snakke mer om situasjonen I Ukraina, og ikke minst for vår samarbeidspartner I Odessa, Arne Tafjord. Velkommen til Kveldspraten, en podcast om misjon, Bibel og Israel. Mitt navn Kristoffer Eknes, og med meg noen gang heldigvis, tusen takk for at jeg kom her, har jeg Kjetil Morken og Svanhild Jakobsen. Yes. Du, vi her, vet du. Dekko her, fremdeles I hovedstaden. Ja, det kjekt det. Begynner å bli litt fullt på kontoret med dette her. Klager du nå? Nei, det veldig Nei. Men du, før vi begynner på et litt, eller ikke bare litt, på et ganske alvorlig og tungt tema, så har jeg et viktig spørsmål til dekko som ikke så tungt. Og det hva den største tabben du har gjort så langt I den norske Israelsmisjonen? Og da tror jeg spør Svanhild først. Ja. Nei, største tabben, kall det hva du vil. Jeg har jo vært så heldig å få delt kontor med Vegard, vår kjære generalsekretær, frem til I sommer. Og da, nå har jo han giftet seg og flyttet til Brumunddal. Så det var jo en pult inn på kontoret der med hans sine ting. Jeg kom på jobb etter ferien og tenkte, hva skal vi nå se hvor tid han tenkte seg til Bergen, og så ikke helt at han kom til å komme med det første. Så jeg synes jo det var litt greit å frigjøre den pulten da. Så rett og slett tok Svanhild og flyttet alle tingene til Vegard, og opp I en hylla, og opp I en boks, og I det hele tatt, og Og tenkte nå faktisk også at den kontorstolen noe mye bedre enn min, så jeg tar nå den også. Så jeg følte virkelig jeg inntok kontoret. Og hva skjedde? Dette var en fredag. Så var det litt sliten om å ha noe praktisk å gjøre før du var ferdig på jobb. Så kom jeg på jobb mandag og skjønte ikke at lyset stod på og døren stod åpen og I det hele tatt. Til det gikk opp for meg at Vegard hadde da vært på kontoret på søndag for å rydde pulten sin. Ja. Da følte jeg meg litt lur. Tipper han også følte litt på at Jesus kunne ikke vente lenger. Her gjelder det å få han fortest mulig ut. Ja, men Vegard, du vet at jeg veldig glad I deg, så det hadde ikke noe med det å gjøre. Så smisk, smisk. Men vi kan jo hoppe videre til deg, Kjetil. Hvilke største tabben du har gjort så langt? Ja, det mange tabber opp igjennom, men... det jo en, det, jeg, av og til, altså etter jeg begynte her og sånn, så det veldig fort gjort å si jødiske kristne. Eller bare kristne. Ja, eller bare kristne, sant? At de ble kristne, sant vel? Og det jo, altså det jo forskjell på det. Ja, for det ikke alle som plukker, det jo mange som, vi snakker jo om messianske jøder, eller jesustruende jøder. Ja. Og så av og til så går vi på en smell og sier kristne. Ja. Det har jeg gjort på noen møter da, så jeg sagt. Så jeg klarte akkurat å stoppe, men så klarte det ikke allikevel. Og så var det en som, så håpte jeg på et siste møte nå, så håpte jeg på at han ikke fikk det med seg. Ja. Men han fikk det med seg. Ja, han fikk det med seg. Ja, han fikk det med seg. Og hva sa han da? Han sa da at jeg lurte litt på om jeg skulle si det til deg, eller ikke. Ja. Ja. Så jeg sa, hvor fint du sa det til meg. Men hvorfor det så viktig da? Tror du ikke på Jesus, så det ikke kristne da? Nå kommer vi inn på et ganske stort spørsmål da. Ja. Jeg vet faktisk ikke hvor vi kan begynne, men vi kan jo kanskje begynne med undersøkelsen til Kaspari Center, der 95% av de spurte messianske jødene der sier at de ikke vil bli kalt kristne. Mm. Så vi kan jo begynne der med at de har ikke lyst til å bli kalt kristne. Og hvorfor har ikke de lyst til det? Jo, fordi at de ønsker å på en måte bevare den jødiske identiteten og understreke at når de har funnet Jesus, så har de funnet Israels messias. Altså de har gjort det mest jødiske som Og de har på en måte del I hele den historien, det Guds folket, og på en måte, ja, de tilhører det folket da, og bygger den kontinuiteten der, og at når du da kommer til tro på Jesus som jøde, så skifter du ikke til å bli ikke jøde, sånn som mange på en måte ser for seg kristne da. Men da du fremdeles jøde som tror på Jesus, akkurat som de første disiplene og apostlene og ja, etterfølgerne. Så det en litt viktig forskjell. Ja. I hvert fall for, jeg tenker teologisk også det viktig, men også for å respektere denne gruppen også. Da. Ja.
Så Kjetil, du, jeg skal følge med litt nå. Jeg skal jobbe veldig med dette, men det er bare at når du vant det med å si det her, vet du, så, ja. Så detter du ut feil. Men. Noe som slår meg når vi snakker om det, det er Eitan Bar som var på besøk i april. Mm. For han var jo veldig tydelig og sa at vi kan ikke presentere en Jesus som døde på et romersk-katolsk, henger på et romersk-katolsk kors. Vi må presentere en levende, sterk, vital, jødisk Jesus for vårt folk. Og det er jo den Jesus, det er jo den han er. Mm. Og mesten så det skulle være lite halleluja der. Nesten. Ja, jeg synes vi kunne kanskje komme. Nå bryter Kristoffer snart av her. Kjenner jo her at vi er fra forskjellige kirkesamfunn. Ja. Så da får jo lutheraneren bryte inn. Neida. Det er halleluja. Har du gjort noe galt da? Eller noe nei, aldri. Hender det at du gjør noen tapper, eller? Du, det har skjedd flere, men den første jeg tenkte på, den er ganske grov, potensielt. Oi, nå ble du veldig spent. Ja, jeg har sett ansiktet til Kjetil. Det gleder jeg meg til å høre. Ja. Nei, du, vi hadde jo, når korona kom, så hadde vi jo livesending minst en gang for dagen. Det var jo helt bananas. Og vi sto på og fyrte ut, og stort sett så var det jo jeg som lastet bare opp og sendte det på Facebook, mens det var andre som hadde lest inn andakt eller sånn da. Men så tok jeg på meg, jeg lurer seg var et par andakt inne der, og jeg skulle snakke om første Mosebok kapittel 12, vers 3. Holdt du på å si feil nå? Nå holdt jeg på å si feil. Fordi jeg var i hvert fall en helt annen plass, tror jeg, i hovedet og var sliten. Og så begynte jeg å snakke om 12. Mosebok da. Ja. Som selvfølgelig er en veldig spennende bok, ja, som ingen har hørt om før. Nei. Så da fikk jeg veldig kjapt melding. Fin livesending, men 12. Mosebok, really? Så den har jeg fått høre litt, må jeg innrømme. Men da pleier jeg å si det at det er bare for å se om dere følger med. Ja. Det, du kunne klart å få den inn, kanskje. Avslør litt at den ikke følger meg selv. Ja, det stemmer det. Men det var i hvert fall første Mosebok, kapittel 12, vers 3. Men du har jo skjønt da, Kristoffer, at hvis vi trenger hjelp sånn, med å komme oss ut av litt kinkige situasjoner, så har vi jo en veldig dyktig Seller her, ja. Det er veldig bra, Kjetil. Jeg ringer deg neste gang. Kjetil er det Kristoffer du mener? Kjetil er god på den akkurat avledningsmanøveren. Ja, ja. Yes, nå ble det litt kjent med oss og våre feil og mangler. Ja. Men vi skal bevege oss fra litt fjas til ganske seriøse ting, for vi pratet jo med Arne Tafjord. For de som ikke kjenner Arne Tafjord, han jobber for Jews for Jesus i Odessa, Ukraina. Og 24. februar på kvelden der, så hadde vi en livesending med Kveldspraten. Før vi ble podcast, så hadde vi livesendinger. Og der snakket vi med han, og han sa jo litt forskjellig. Og vi kan høre litt på det før vi prater videre. Arne, kan jeg bare spørre, hadde planer om å reise vekk? Nei, jeg har ikke egentlig planlagt det, men jeg ser jo om situasjonen, kan du si, fra dag til dag og time til time nesten. Mm. Så, men planen er ikke egentlig å reise, det kan jeg si. Men jeg er jo litt bekymret, særlig for barna og sånn, og særlig eldste sønnen min som er i vernepliktig alder. Jeg kan si det sånn at noen ganger så er jeg litt sjelven, mens det kommer sånn plutselig liksom, tenker over hva som skjer, og om det er, hvis man liksom prøver å se på realiteten i øynene, så blir det egentlig ganske sjelden, hvis man leser mye nyheter. Det var fra den sendingen med Arne Tafjord, og det var en veldig sterk jeg husker i hvert fall den morgenen. Jeg vet ikke om du husker den morgenen etterpå, men når vi ser nyhetene, og først jeg gjorde var å sende e-post og sms og alt til Arne og hørte hvordan det gikk, og fikk ikke svar. Og det var jo veldig uoversiktlig. Vi hadde jo ikke peiling på hva som foregikk egentlig, bortsett fra at Russland var gått til krig.
Og så fikk jeg til slutt svar fra lederen for Juice for Jesus, som sa at det går bra med alle. Her har du resten av kontaktinformasjonen du trenger for å høre fra han. Så tok det faktisk et par dager før Arne kontaktet oss direkte. Da. Men denne krigen, den fortsetter og fortsetter og fortsetter. Men den blir mindre og mindre synlig i media. Så derfor har vi lyst til å snakke litt om det her. Fordi det er viktig. Det er viktig å være med i bønn. Viktig å huske på disse menneskene, og ikke minst på grunn av at det kommer veldig mange til Norge også, som dette kommer tett på. Og en av de det er veldig tett på, er jo deg, Svanhild. Kanskje du forteller litt om ditt forhold til Ukraina, holdt på å si, før krigen? Ja, fordi av lytterne som ikke har fått det med seg, så har jeg bodd 9 år i Ukraina, i Kharkiv, en by som jo har vært mye fremme i media. Jeg kan russisk og ser på Ukraina som mitt andre heimland. Ble veldig integrert. Ungene våre bodde der til de var 6 og 8 år og snakket jo flytende russisk. Så det er veldig nært for meg. Jeg har veldig mange gode venner der fremdeles. Og når du snakker om den første morgenen når krigen brøt ut, så jeg gikk bare og grein og var helt i sjokk. Kom jeg etter hvert på jobb og var ikke forferdelig effektiv den tiden der. For det var så rystende. Trodde jo ikke at det var mulig å gjøre noe. En sånn vondskap, rett og slett. Så noe jeg har lyst til å oppmuntre, og som jeg kommer til å si så lenge krigen er, at vi må og kan ikke glemme Ukraina. Vi må fortsette å be for dem. Og den ondskapen som har rullet inn over det landet, den skal ut av det landet, den skal bli slått tilbake. Og jeg tror det er helt avgjørende at vi som kristne står opp og står med i bønn. Ja, det er jo veldig sterkt. Vi fikk jo litt sånn innblikk i det før krigen brøt ut, med at president Zelenskyj hadde gått ut og oppfordret folk til å be, og vi har sett disse bildene fra torg og fra gate, og i hele tatt der folk sitter på kne og ber. Og vi hører også Arne Tafjord som sier, jeg merker at jeg ber. Han merker at han blir båret gjennom hverdagen. Så det får jo være kanskje det første vi må bare holde fast i her, og minne hverandre på, be. Og det fungerer, og det har en kraft. Så det får vi si først, men kanskje fortelle litt, Svanhild, litt historier. Altså, du kjenner jo mange her som har flyktet, som er i forskjellige plasser i hele tatt. Mannen din var jo nede, Kenneth. Kanskje fortelle litt ifra, ja, hvordan har de det i Ukraina? Ja. Kenneth var nede sammen med en medpastor fra Kredokirken. De var nede i juni og besøkte, var faktisk i Kharkiv, i Dnipur, i Poltava. Store ødeleggelser, og det var faktisk på et sånt nivå, selv om det var forholdsvis rolig i juni, så han, pastoren som de reiste sammen med, og som driver et utstrakt arbeid, hjelpearbeid i Kharkiv, lot ikke sove i Kharkiv. Så de kjørte 1,5 timer for å sove i Poltava, og tilbake søndagsmorgen for å være på møte, men risikoen var for stor, rett og slett. Så det, og det har jo blusset veldig opp igjen. Det virker som de skal bare ødelegge mest mulig av den byen. Og samtidig så kommer det så ufattelig mange sterke historier om mennesker som opplever Gud, mennesker som tar imot Jesus. I Poltava er det en menighet som jeg samarbeider med, som tar imot veldig mange flyktninger. De kommer fra Kharkiv, de kommer fra Donetsk-regionen, og de opplever på sine møter på søndager nå over 100 stykk, søndag etter søndag, som kommer og vil ta imot. Sånn at Gud er jo en ekspert i å snu alt det vonde til noe godt. At mennesket får oppleve frelse, det er jo det største vi kan få oppleve. Så, men også tenker jeg på alle som er kommet til Norge. Min beste venninne flyttet har kommet til Norge. Og veldig mange skal jo prøve å bli integrert. Og vi møter
møte de i nabolaget. Så det også en utfordring, tenker jeg, hvordan kan vi møte de, hvordan kan vi vise gjestfrihet overfor de. Ja, det, og det utfordrende. Det, ja, det det. Ja, det mange sterke historier fra arbeidet. Jeg har jo også hørt fra Arne Tafjord som også forteller om disse som kom i menigheten og kom til tro. Og det, det er jo ikke få heller. En gang var 14. Og, ja. Det er veldig sterkt. Og så er det veldig sterkt å se det engasjementet som vi så i hvert fall i starten med å ta imot flyktninger, om det var i Norge eller om det var i Romania som vi har samarbeidet med og som fortsetter der. Ungarn, ja, Moldova og så videre. Og i Odessa også er det jo veldig mange flyktninger som egentlig har kommet til. Men spørsmålet nå er kanskje, hva kan vi gjøre nå? Når, det har gått 20 måneder. Vi hører mindre om situasjonen. Vi hører jo litt for det les, men vi hører mindre. Og det er kanskje litt uoversiktlig hva som trengs akkurat nå. Har du noen svar der, Svanhild? Jeg har vel ikke så mange svar, men at vi ikke glemmer å be for det, det tror jeg er det aller viktigste. Jeg har lyst til å fortelle om et bilde som ene pastoren fikk, hvis det er greit. Selvfølgelig. Når krigen begynte, så var det akkurat så Gud viste han den invasjonen som er i flodbølger som veller inn over landet. Og så så han menigheter og kristne som begynte å reise seg opp imot denne bølgen, og gjennom bønn kunne drive tilbake vondskapen. Og for meg er det blitt veldig inspirerende å tenke på det bildet, at det betyr noe, og det nytter å be. Det tror jeg er det viktigste. Men også, som jeg kommer til å si, så lenge den krigen pågår, at vi kan og må ikke glemme, vi må spørre etter hva som skjer, oppsøke nyheter, og ta opp tema, snakke om det. Jeg tror det er, ja, vise at vi bryr oss, vise at vi støtter dem. Det er helt sant. Og så er det jo sånn at vi i Israels misjon, vi har jo historisk et veldig tett forhold til Ukraina, og så har vi deg noen svarende som jobber her, og vi har Olav, som er gift med Larissa, som også er fra Ukraina. Så det har kommet veldig tett på alle her, egentlig, selv om det er tettest på dere, selvfølgelig. Så til deg som lytter på, så ber jeg spesielt for deg. Ber selvfølgelig for alle i Ukraina. Men husk kanskje spesielt på Svanhild og Kenneth, på Olav og Larissa, på Arne Tafjord, og på alle disse som de kjenner og har med å gjøre. Vær med og be for deg. Kjetil, husker du navnet på kona til Arne og barna? Ja, kona heter Alla, og så er det Harald, er sønnen, og så er det Hanna og Jaffa og Eva. De har tre jenter og en gutt. Så det får vi huske på. Ja. Og så, vi kommer i hvert fall ikke til å glemme, så vi kommer til å minne lytterne på videre. Og så tror jeg vi kan avslutte episoden der for denne gangen. Og så prates vi igjen i neste episode.